Takk, fylkesordfører. Til kunnskapsgrunnlaget, så det om klima vil jeg gjerne ta opp, for det er skrevet mye om det. Og jeg mener at et premiss som jeg gjerne vil utfordre, det er at det står i kunnskapsgrunnlaget at klimaendringer skjer raskere i nord, og det står også at det skjer tre ganger raskere. Det premisset, det synes jeg vi bør utfordre litt, så jeg kommer til å fremme et forslag om at den setningen vil tas bort. Og det ene er at blant annet Reuters skriver at Afrika er den som opplever klimaendringene raskest i verden. Samme Reuters skriver i en sak at Australia-temperaturene de øker raskere enn resten av verden. Samtidig sier FN at klimaendringene i Japan skjer raskere enn resten av verden. Samtidig så sier de at Europa er det kontinentet med raskest varmende kontinent i verden. Og så står det også videre i media at FN sier at Meksikogolfen er det havområdet som varmes raskest i verden. Og så står det at den kanadiske arktiske strøk er den som varmes raskest tre ganger i verden, da. Så jeg mener at premisset her sånn, jeg vil ikke være med på at det skal være i kunnskapsgrunnlaget. Vi kan ha med klimaendringer, men at vi skal poengtere at det er raskest, at det skjer raskere og tre ganger raskere, det vet jeg ikke om vi vet. Så det ønsker jeg å komme til å fremme et forslag, at vi bør ta ut.